tre nordmenn, og Nordtug han sliter med å åpne full kontakt. Det trenger han før oppløpet, for det er såpass kort at han kan ikke komme langt bakfra. Og hva melder Rønning? Inn på denne nybygde brua da, som skal brukes her i dag og under VM om to år. Nei, Jonsrud Sundby som virker spreket. Spørsmålet om han raskest, jeg frykter Ville Kjanin. Han får innersvingen der og skal kortest vei rundt brua her, Martin. Nordtug slipper, han orker ikke å være med på dette. Det blir ikke Petter Nordtug seier i dag. Det blir seier enten til Jonsrud Sundby. Ville Kjanin er kanskje Eldar Rønning. Ikke avskrevet Rønning helt, nei, men Ville Kjanin er farlig mann i spurt også. Inn her, 150 meter igjen, og det er Martin som leder han, så kommer Eldar Rønning. Han har mange raske muskelfibler som han har lyst til å utnytte nå. Kommer veldig Eldar Rønning. Det er dødt løp mellom T-mann, men nå har Rønning en liten halvmeter på de siste 20 meterne blir Eldar Rønning foran Ville Kjanin. Og Martin Jonsrud Sundby blir tre, og da blir Nordtug fire, er den første som ikke får noen bonussekunder. Nok en spurtseier for Eldar Rønning. Husk at han avgjorde spurten mot Colonia på Kollen 5 mila i fjor.